I 1862 så fant en gjetergutt den første gullklumpen her på Lykling. Og fram til 1910 så ble det lett etter gull i dette området, og det var 4-5 000 mann som jobbet på det meste, og de fant ca. 200 kilo gull. Og det som er litt gøy, det er at akkurat nå så er de i gang med å bore igjen etter gull, egentlig etter vanadium da. Ja, så her ser dere boringen i bakgrunnen. Oss fra Norge Mineraler har nå startet et prosjekt der vi planlegger å bore 2000 meter med borekjerner her i området, fordelt på totalt 11 borehull. Og nå har vi satt opp denne boringen her for å bore det femte borehullet i området. Vi planlegger at vi skal være ferdig med dette til rundt midten av november, gitt at alle værforhold holder seg noenlunde bra, og at boringen går som den skal, men enn så lenge så har det gått veldig fint her ute på Lykling. Og jeg ser at dere graver etter gull, dere gjør jo det også. Ja, altså hovedoppgaven vår er jo å se etter vanadiumforekomsten her, men hadde vi funnet gull, så hadde det vært spesielt en veldig stor bonus da. Det er jo veldig spennende her å bore ute på Lykling, der det er så komplisert geologi som det. Og det er helt sikkert mer gull igjen i grunnen her, det kan vi være enige om. Det kan godt hende, ja. Det vil jeg tro. Men vanadium altså, det er på en måte det nye gullet. Det er i hvert fall en råvare som er kritisk etterspurt i Europa, fordi det har vi ikke her. Vanadiumproduksjonen på verdensbasis er utenfor EU. Altså EU står for 20% av forbruket av vanadium, men kun 2% av produksjonen på verdensbasis. Vet dere nå om dere har funnet noe? Altså vanadium, det ser vi i borekjernen. Rett som det. I bergarten her så er det en del magnetitt. Inni den magnetitten så er det mikroskopiske korn av vanadium spredt utover. Og de kan vi måle da. Men det er veldig tidlig å si nøyaktige resultater. Fordi vi har ikke sendt prøven inn til analyse. Og det er pågående arbeid da. Fortell, hva ser vi her? Så det vi ser her, det er metagabbro med innhold av magnetitt. I den magnetitten så vil det mest sannsynlig være vanadium, som er et kritisk råvarestoff som vi er på jakt etter her da, ute på Lykling. Så den magnetitten kan jeg enkelt se, eller måle med magnet. Så den ser da her at det sitter veldig godt fast. Og i den magnetitten så har vi da målte verdier på vanadium, som senere skal sendes til analyse, men vi har noen midlertidige verdiene stående på borekjernen, og her skrevet i rødt. Så akkurat i dette punktet her, så kan man se for seg at det er rundt 3 promille med vanadium. Da. Kan det være gull i dette? Det er absolutt en sjanse for at det er gull i dette, for dette området her er jo, det har jo vært veldig mye gullgraving her tidligere, altså for 120 år siden. Det er jo en veldig interessant historie i dette området her. Det er absolutt en mulighet for at ikke all bergrunnen her har blitt fullstendig undersøkt. Så det kan være en liten sjanse for at vi også finner gull. Men jeg kan si at vi har ikke sett noe synlig gull i de prøvene vi har mottatt til nå. Men du, dersom det blir funnet vanadium her i såpass stor mengde at det lønner seg å utvinne det, da kan mye skje her. Absolutt, men det er som sagt veldig tidlig å si om det er noe som kommer til å skje i det hele tatt. Og hvis det hadde vist seg at det hadde vært en enorm ressurs, for eksempel, så hadde det fortsatt vært langt, langt frem i tid. Og det er veldig mye som skal på plass før en i hele tatt har mulighet til å kunne åpne en ny gruva her da, på Lykling. Men spennende, det er det. Ja, jeg synes det er veldig spennende, og jeg er også veldig fornøyd med hvordan vi er blitt tatt imot av de lokale her. Spesielt grunneierne har vært stor hjelp, men også veldig mange lokale som er interessert. Jeg synes det er veldig gøy med å jobbe i dette området her. Og så skal vi kanskje minne noen, jeg tror vi kan si omtrent alle, på hva vanadium er og hva det brukes til. For det er ikke noe vi snakker om i daglig tale, men det er noe som brukes for å herde stål. Det er korrekt. De fleste har vel kanskje sett en skrutrekk eller lignende, der det står vanadium steel på. Så det brukes til altså, i hovedsak øke hardheten i stål, og det brukes i den prosessen av foredling av stål. Tenk om du finner gull. Hvor gøy blir det? Ja,
Det hadde vært veldig spennende, kan jeg si. Men ja, vi har ikke sett noe av det til nå. Nei, men det kan være. Det blir spennende. Da skal vi ta en liten pause, og når vi er tilbake så skal du blant annet få se ukas episode av serien vår om psykisk helse inni mitode. Programmet presenteres av Varden Bil.